Ja, da er det ut på tur igjen. Far og datter, vi skal ut og kjøre. I dag er det palmelørdag, klokken er 7:10 på morgenen. Og i dag så har vi tenkt å kjøre herfra, altså hjemmefra i Krokstadelva utenfor Drammen, helt til Hamburg. Men vi kjører ikke helt til Hamburg i dag, så vi tar en stopp og overnatting i København. Så det er planen for i dag. Nå er vi i Mjøndalen. Så skal vi komme oss inn på E134, og nå begynner det å gå litt fortere. Så lenge det oppholdsvær og overskyet, så er det egentlig perfekt kjørevær. Slipper du å få solen midt i ansiktet og sånt. Her har vi det nye sykehuset. Det ser ut som det er nesten ferdig utvendig i hvert fall. Skal vi bevege oss ned i Oslofjordtunnelen, så er det litt trafikk når man er jo sånn nedsenket hastighet på 40 akkurat rett i forkant av tunnelen, så det er vel forhåpentligvis bare det. Da er vi helt
mange meter den under havet, det litt usikker på, men det kan vi finne ut av. Så setter vi opp på skjermen. Inn på E6-en, så nå det å bare følge den helt til vi kommer ned til Malmö i hvert fall. Det rett før vi kommer inn i Sverige, så skal vi bare kjøre over Svinesundsporen først. Trafikk på veien nå, men det vel en del som skal ut og handle til påske nå. Da det tid for en ladepause. Vi kjører selvfølgelig elbil, så da må vi stoppe og lade litt. Akkurat som bensinbiler må stoppe og fylle bensin. Men vi må kanskje lade litt oftere. Men bensinbiler må fylle bensin. Men det går bra. Vi trenger en pause, så vi må gi oss litt mat og gå på do og litt sånt. Og nå vi i Kungälv. Like nord for Göteborg. Vi ser noen ladestasjoner da. Her det rødt lys i hvert fall. Ja, men det ikke for oss. Vi bare vanlig vikeplikt her. Så vi må se etter det her. Der det Jantin. Se da. På hjørnet ved huset. Ja, der. Her har det litt av hvert. Pizza og hebben og... Så vi får se hva vi tar
tur inn på senteret så vi finner noe som vi har lyst på. Ja, da har vi byttet plass. Nå er det datter som kjører og far som sitter i passasjersetet. Nå begynner vi å nærme oss Göteborg, og vi er i ferd med å kjøre inn i denne undersjøiske tunnelen som går under kanalen her. Her er det veiarbeid i høyre delen på en måte, så sørgående løpet, så, men det er nesten overrasket at det ikke er mer kø enn det. Litt kø, så, men det går nå, det stopper nå ikke helt. Passerer vi Liseberg. Gothia Towers. Det er noe liv i den der berg-og-dal-banen der, skal jeg tro. Ser ingenting bevegelse. Klarer vi å se der det brant, skal jeg tro, i det badelandet. Ikke sikker på hvor det ligger. Det ser ikke vært veldig åpent ut, men kanskje det er stengt på grunn av det badelandet som det er stengt hele parken, kanskje. Jeg vet ikke. Ser ut som alt er stengt. Øresundsbroen. Vi ser om vi klarer å komme oss gjennom bommen med autopassbrikken vi har. Dårlig vær akkurat her. Må vi passe på å komme inn rundt banen som står som Brobispo eller noe sånt. Skal kjøre gjennom den banen eller felten som står Brobis. Se om vi kommer oss gjennom den da. Nei. I alle dager. Hvor vil du ikke? Hei. Jeg har sånn autopass. Ja. Jeg trodde vi skulle gå automatisk, men... Ja, ok. Takk skal du ha. Ja, det gikk dårlig med den autopassbrikken. Da måtte vi rett og slett ta av autopassbrikken og gi den til han som satt i bommen der, og måtte han skanne den manuelt faktisk. Det var litt spesielt, jeg har aldri vært borti før. Men nå er vi igjennom i hvert fall.
inn i Bjerget. Parkeringen i Bjerget her. Nå må vi se om vi finner de der laderne, skal vi se. Aner ikke hvor jeg er. Så får vi kjøre litt her, så ser vi. Så tar noen runder og ser. Litt rart at det ikke står piler frem til ladeplassen. Når det er parkering både i underetasjen og i overetasjene.